Jeg har bodd i et bofellesskap i mange år. Det vel mest yngre folk, tenker jeg. Kan jo være ulemper om man ikke klarer å ha et godt system sammen eller kommunisere. For å redde kloden så må vi jo ned på 3-4 milliarder mennesker. Da er vi nødt til å dele på barna. Så bofellesskapet er fremtiden. Når du sier dette med bofellesskap, så får jeg jo litt sånn tanker tilbake til 70-tallet. Hva tenkte de et kollektiv var? Det var jo litt rykter. Den gangen avisene skrev jo litt forskjellig her om. Nok så dristig kan man si, men jeg har i hvert fall forstått det sånn at det har ikke noe med det å gjøre som det var skrevet i hvert fall. Hva gikk disse ryktene ut på? Vel, det var jo litt forskjellig da. Når vi snakker om kollektive boformer, så tenker mange kanskje på hypersosiale studentkollektiv. Eller kanskje 68-ernes grenseoverskridende boeksperimenter der alt skulle deles. Altså en ufri boform der du må tilpasse deg andres behov. Men drivkraften bak de kollektive boformene har snarere handlet om frigjøring. Av arbeiderne i industrikollektivene i Frankrike på slutten av 1800-tallet og av kvinnene i kollektivhusene på 1900-tallet. Ved å samordne måltider, vask og barnepass kunne verdifull tid frigjøres. Det frigjør en veldig mye tid. Kollektivene har tatt mange former. Fra utopiske samfunn bygget rundt religion eller politiske idealer, eller som beskyttelse, som i de kinesiske Hakka-landsbyene, og over til eksklusive familiehoteller med fullpensjon. I Norden ble en særegen form for kollektivboliger utviklet fra slutten av 1960-tallet. Det vi kaller den nordiske bofellesskapsmodellen, eller bare bofellesskap. Her gikk man over fra en servicebasert modell, der man betalte for måltider, vask og barnepass, og over til en dugnadsbasert modell, der fellesskapet i seg selv ble viktigere. Jeg vet ikke om jeg orket å jobbe hele dagen, hvis jeg skulle hatt alt husarbeid ved siden av. Fellesarealene ble større og flere og mer rettet mot sosialt samvær. Middagene ble et felles prosjekt, og den private boenheten kunne gjøres mindre. Et av de første slike i Norge var bofellesskapet Kollektivet på Hovseter, som vi står på nå. Etter flere års planlegging av 3 kvinneorganisasjoner sto prosjektet klart i 1976. Med 150 selvstendige leiligheter og en rekke fellesfunksjoner var målet å hjelpe flere kvinner ut i arbeid. Interessen for å bo annerledes blir stadig større. Bofellesskap er høyaktuelt og er ikke bare forbeholdt idealistene. Den nordiske bofellesskapsmodellen er i bunn og grunn en pragmatisk modell for å organisere mange boenheter på en økonomisk, sosial og bærekraftig måte. De fleste eier sin egen private boenhet, som er fullt utstyrt med kjøkken og bad. Kan bofellesskap løse noen problemer? Det vi vet er at i Norden i dag så bor vi spredt, og vi bor stort. Tar vi Norge som eksempel, så bor de aller fleste i eneboliger, der de har gjennomsnittlig nesten 60 kvadratmeter per person. Antall husholdningsmaskiner og elektriske apparater øker hvert år. Fotavtrykket vårt er for stort, og energibruket er for høyt. For eksempel at vi her i huset er 13 stykker og med en TV. Vi vet også at nesten halvparten av alle husholdninger i Norden er alenehusholdninger. Og omtrent halvparten av de som bor alene sier de er ensomme. Samtidig viser en ny undersøkelse at 35% av folk i urbane områder i Norge kunne tenkt seg å bo i bofellesskap nå eller i fremtiden. Mens bare 2,4% bor i bofellesskap i dag, og det inkluderer eldreboliger. Det er altså et stort potensial for bofellesskap. Likevel så ser vi at dagens boligproduksjon ikke klarer å skape nok reelle alternativer. Kanskje må morgendagens boligkjøpere sette agendaen selv, organisere seg på nye måter og skape sine egne boliger med nye fellesskap og mer deling. At leilighetene organiserer seg rundt fellesområdene i midten, det er grunnprinsippet. Altså at det er et delingsskikt mellom de private boenhetene og fellesrom. Og dette skiktet består av et slags kraftig hyllesystem som kan bli møbler av ulik art, men også da lagring for ting og utstyr som beboere kan dele med andre. Siv og Reinhardt, dere har rett og slett bygget et nytt bofellesskap i paviljongen i Venezia. Ja, og vi startet da med
å intervjue 12 av beboerne som har bodd da i bofellesskapet Vindmøllebakken i 1,5 år, og så prøvde å få de til å tenke seg inn i et nytt bofellesskap. Og det er ganske mye faktisk, så folk kan tenke seg å ha et fellesareal. Altså de var like opptatt av det som var utenfor leiligheten som det som var inne i leiligheten. Og det er interessant at folk har også lyst til å sette eiendeler ut og vise på en måte hvem de er, og sånn, og bli i dialog, eller være mer i dialog med et naboskap. Asta har en stor vev, så hun sitter da med veven foran dette vinduet og kan også ha kontakt ut mens hun vever. Og utenfor henne så er det også en sånn krok hvor man kan samles for å sy og reparere klær. Her har vi Bodil og Selma. Selma er 10 år, og delvis så har hun fått lekseplass på utsiden av leiligheten faktisk. Og så under trappen her så har hun fått et sånt lekeområde som alle barn i bofellesskapet kan dra nytte av. Og dette er Tone sin leilighet. Hun har vært opptatt av å kunne åpne hele veggen med 2 store skyvedører, sånn at hun kan skyve et langbord ut og invitere alle naboene inn og sitte her ute i fellesarealet. Det systemet består jo av veldig få elementer, og de kan settes lett sammen. Så det er et enkelt byggesett av heltre, det er ikke limte treelementer, som egner seg at beboere kan bygge selv. Så de kan bygge for eksempel et sofa, eller bokhylle, eller et bord. Hva er fordelen med denne bofellesskapsmodellen? I forhold til økonomi så er det helt klart at det å bo i et fellesskap som dette gir mulighet i hvert fall for å ha en mye bedre økonomi i hverdagen. Men det er helt klart at her er det også et slags samfunnsnytte som kommer inn, så man kan snakke om økonomi i et større perspektiv. Og miljømessig er det et bedre fotavtrykk. Vi bygger i tre, men du har også alle de fordelene som deling gir. Arkitektonisk så gir det et helt annet spillerom for å utvikle spennende boligarkitektur. Og så har du det sosiale, som på en måte er hovedgevinsten. Og vi ser jo at måten boliger planlegges og bygges på, er jo også en del av det som skaper utfordringene som vi har i samfunnet. Både det som går på helse, på ensomhet, segregering, og det at vi har et sånn problematisk fotavtrykk som vi har. Så er det også det at vi som arkitekt får jo ikke kontakt med sluttbrukeren. Vi får ikke direkte hørt hva som er behovene. Så det er en slags sånn koordinasjonsproblem i bransjen, hvor veldig mange av aktørene er misfornøyd, men ingen vet hvordan de skal gripe det an eller knekke koden. Så vi tror at vi må liksom skru til på mange steder for å få endret noe i det systemet. At man er med på å forme sitt eget bomiljø, jeg synes det er innlysende, rett og slett, at man skulle få lov til det.